Hva er egentlig Heimevernet? Heimevernet er overalt, både i by og land. Heimevernet er 40 000 kampklare soldater. Heimevernet er på kort tid klart til innsats over hele landet. Heimevernet er forsvarsvilje og forsvarsevne. Men Heimevernet er også mennesker. Naboen din, kjæresten din, kollegaen din. Heimevernet er deg og meg. Sammen skal vi forsvare hele Norge.